Bare for å selge litt hva som foregår på den skuta her, så det du kommer inn. Det palmer, lyslenker, litt tropisk atmosfære. Godt i glasset. Godt i glasset, god musikk. Veldig god musikk. Og det rett og slett bare en unik konsertopplevelse som du ikke får noen andre steder. Jeg vil ha mer og mer. Hvem du? Jeg vil ha flere og flere. Får du smelt i munnen som en superbill? Du gir meg bare en, jeg vil ha to. Jeg må ha. Jeg vil ha mer og mer. Hvem du? Det opplegget her har vært så sjukt gøy. Og jeg føler at allerede nå så gleder jeg meg til vi skal gjøre det neste år. Da gjør vi det enda større. Da gjør vi det enda større.